Trine og Marlene. Så i dag så skal vi ha en sånn video hvor dere seerne har stilt vennene mine spørsmål. Og de spørsmålene handler da om meg, som de da skal svare på i dag. Så siden det er så mange spørsmål, så skal vi da ha del nummer 1 i dag, og del nummer 2 kommer senere. Så da skal vi starte å svare på spørsmål, eller jeg stiller spørsmålene, og de svarer. Så det kan bli veldig interessant, jeg håper dere er litt nytt om meg i dag. Ok, nå med første spørsmål. Er det starstruck av å være venn med Emma siden hun har gift ut bedre? Nei. Ja. Nei, vi er ikke det. Hvorfor ikke det? Hvorfor ikke? Ja. Fordi jeg kjente deg i den første klassen. Ja. Altså, det hadde vært litt. Nei, ikke. Hallo, liksom. Hvordan ble dere kjent? Skolen. Dessverre i første klasse. På barneskolen, da. Emma tvang seg inn i klassen i første klasse. Og så prøvde man å bytte ut med meg i første klasse på videregående, men det fungerte dårlig, så hun bare ble som oppoverlatt. Ja. Så har vi holdt sammen i 13 år. Eller hva? Ikke sant? Ja, jeg har Marte alltid vært bestevenn. Vi må jo si det at historien bak det, jeg og Marte hater hverandre. På barneungdomsskolen også. Se hvor vi er i dag. Hvilke banneord bruker Emma mest? Emma banner aldri. Hvorfor sier man sånn? Sørna. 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 Jeg er veldig snill. Hvilken rolle har Emma i vennegjengen? Den plagsomme. Ja. Her, når vi sitter... Du er jo plagsomme, når vi sitter på Facebook, så bare... Ding! Ja. Og så står det Emma. Og så er det alltid Emma har opprettet en ny gruppe. Emma har laget en ny gruppesamtale. Du er nå lagt til i en ny gruppe. Emma har lagt deg til en ny gruppe. Emma har opprettet en ny gruppesamtale. Du er medlem. Beskriv Emma med 3 ord. Irriterende. Dum. Pratsom. Hallo, jeg er ikke dum nok. Matvrak. Ja. Hva er det Emma elsker mest i verden? Marte. Mat. Godteri. Godteri, ja. Iskrem. Kjør bil med meg. Godteri og sitte på. Da er vi. Godteri og gutter, ja. Hva er de 3 verste tingene Emma vet om? Det er sånn kjenner dere meg faktisk. Leverposte. Ja, det er bra. Det sier du hele tiden at du fant. Det er riktig. Det er det da. Hallo? Jeg er den ultimate vennen her. Dere må jo huske noe jeg ikke liker da. Du liker ikke at jeg kjører bil uten belte. Ja. Hvis Emma skulle laget en 3-retters middag, hva ville hun laget? Luftsuppe og venneboller. Jeg tenkte at det må være de pannekakene som du bare varmer opp, for det kan gå som alle 3. Ja, forrett, hovedrett og dessert. Ja, det går det. Du har sjokoladesaus på alle 3 da. Og hva er det mest irriterende ved Emma, tenker du med meg? Smatting. Hun snakker ikke hele tiden. Ja. Åh, dere er så snill. Hvem er Emmas crush? Det er egentlig hemmelig. Vi er jo vennene, så vi kan ikke røpe barn. Nei. Hva heter alle kjærestene Emma har hatt? Endre. Ja, Endre. Nei, jeg har ikke en tid. Åh, Martin. Når det var Emmas første kyss. Jeg må ikke se det før du synes. Nei, du fanns ikke livet mitt da, dessverre. Er sånn ordentlig? Jeg tror... Nei, det må jo være barskommet, jeg vet ikke, fanns ikke hvem det var. Nei. For det må ha vært sånn kyssklapp og klem. Ja. Var Emma kysset flere enn en gutt på en kveld? Ja. Ja. Ja, men så det vi da liksom. Vet ikke om jeg bare regner med det. Beskriv drømmegutten til Emma. En som liker sjokolade, som kan kjøpe sjokolade til henne. Det er litt krav. Som hun kan smøre sjokolade på. Hva slags kvaliteter hadde jeg likt da? Snill, og som om han likte oss. Ja. Det er veldig viktig at han liker oss, det liker så. Han liker dere, du er tvunget til å like dere. Ja. Han er egentlig redd for dere. Har Emma kjæreste? Nei. Når fikk Emma sin første kjæreste? 2010. Var det 2010? Ja. Var det det heter? Ja. Jo, det var i 2010. Nei. Men er Emma guttegal? Ja. Ja. Kan dere utdype svaret da litt? Nei. Liker Emma noen nå? Ja. Fortell kjæresthistorien til Emma i kort versjon. Emma fikk seg kjæreste. Nei, Emma ba han kjøre i butikken og kjøpe godteri sånn at hun kunne bæsje mens han var vekk. Og så ble hun tørlig gå mens han var hjemme. Og når han kom tilbake igjen, så fant ut at han hadde vært, ikke akkurat da, han hadde vært utro og sånn. Så det var
dagens video, for å si det sånn. Jeg håper at dere likte svarene på spørsmålene, selv om de sugde. Neida, det var veldig fine svar dere. Dere er så snille mot meg. Så jeg håper at dere likte denne lille Q&A-en med vennene mine her i New York. Og husk å... Husk å følge de andre på Instagram. De har hver sin bruker, så gå og følg alle sammen. Og husk å gi denne videoen også en thumbs up. Og gjerne kommenter under om dere synes at det her var gøy, at vennene mine var på en video, og ikke bare YouTuberer for en gang skyld. Og hvis dere vil ha flere videoer med disse crazy tullingene her, så kommenter det under, eller send meg en snap. Ha det! Jeg er her med...